Har ikke bor i hesten husen, da? Jo, det akkurat flott inn. Det må jeg kanna. Fui ned deg. Kanskje så bøttene vilja spela ved jokken? Det trykker vi neiva, Mumi. Men jeg kunne vel hugsa meg og hukt narri at dem. Eisni men det sitter bare her inne og gløy nekka lusa bøker. Så må vi ångsvekna røyna slippe inn. Men vi kunne ikke bare føre inn utan nekka, mamma og pappa. Fær inn og spyr om du kan landa en kopp av sukre. Nei, vi må finne på okkur anna. Lern meg sjån eikena himmel. Hvor er meg bil? Kjør så vel. 1000 takk. Hva atler du, mamma og pappa? Det best må være at tid boja her. Om de kommer vi vant i en sperel, kommer du ikke av meg. Men hva det du atler, mamma og pappa? Vi kvørst halte jeg at mamma og pappa er banstligere enn jeg. Det halte jeg vi. Mamma, en mævrer i havan. Si meg, hva gjør at tiden her i havan om kjem her? Jo, altså, men årsaka. Men jeg visste ikke at jeg bor her. Vit bygg her, vi er just flott inn. Til må mykje årsaka, fruan. Jeg har altså ikke hugsa meg å tråka min atikon. Nu så, men hva gjør at tiden så her? Jeg kan ikke så mer nær ferast. Og så meirer ferast? Ja, det ser avhverst at kanna hvordan mer nær bytja serverer. Det er ikke her i løtene, men hetta er røynt over det vi kan kallast høvesveveren tjatamon. Jeg tror vi ikke suttje nekran vi her. Man skal løsne være synder av en serfrøynge for å suttja der. Men velkommen til Mumidals kæra frua. Jeg bygg vi så lengt igjen. Vi er jo mest som en slag nabyggvun. Løy meg å si hva jeg er. Jeg heter Mumi. Så er tiden altså Mumipapen? Ja, du kan ikke nok da fyre. Men hva visste tiden hva jeg var? Vi tar aldri en hitst for, ha? Vi tar hørt fra flere at han da Mumipaviljen skulle være et synder egen. Det er jo smigrande fruan. Og tiden fruan er jo... Filifjonk. Jeg eiter fru Filifjonk. Hun har litt hitta tiden fru Filifjonk. Det ser ut som om mamma og pappa finnes seg et nytt vimfolk. Vi talte velkomstvarslo. Just her. Nu er lengst sønne vi tar helt til varslo i vår høver. Men hver jeg varslo måtte ta dem best? Aina rimmar varslo i visetøymen at jeg i alla matar er yngst og velkommen her til okken i Mumidalin. Nettopp. Jeg vet akkurat hvordan vi skulle gjøre, Anna. Fraløk, Mumi. Tu, himmel. Ja, Mumi pappi, du vil ta hva fyrversk? Hva skal du nå finne på? Jeg kunne vel buksa meg fyllt kurvene vid blommen. Du kan spæra si hva du vil ta hva. Hetta for å dama daimon. Ja, om det kommer fra det vi løyver noen. Det synes jeg vil jeg løyen, så tid må skikke det går vel. Ja, mamma. Her inn og se disse kakene av båret, Mumi. Gammal, oi. Skrøybretten er akkurat stått Nei, slipper røynene. Nom. Nei, snott, det så gjør man ikke. Du tok stått til kjolvor. Hallo, tid, skumtikkun, gjestene kommer nu. Nei, Skunde tykkene sintra sprøya blommen her ut. Skulle vi taka fyrverskjen nu, etla søttene? Det er størslig her at enda vi himmel.
Gåan der, fru Filifjonk. Som det var Petter til kunne bjøve okkon. Gjør så vel å komme inn her. Det var glett okkon så alt sammen. Jupp. Velkommen til Mumidals. Hva er det da? Mamma, heldur du det var glömt att ta till golven någon? Hette bara blommer. Det luktar så vel. Ja vel, til det ikke Iva stod i. Og hette så bøttene tjåkon. Alt fyra? Nei, bara Mumi. Hinn er vindfalkansara. Jeg visste ikke uja bøttene til at ikke for å stuttlegge seg sammen vidt av imon. Mine bøtten spiller ikke. De leser heldur Mumidalin tøyarit. Du gåaste. Er det til vise at bøttene selv vilja til? Så just. Gjør det så vel å komme inn i stovene, fru Filifjonk. Tid kunne spille her ute. Sitter det ikke noe så vel? Ja, gåa mamma. Dette er en skrajebreit, kære frua. En skrajebreit. Simar Olvar spela ditt aldrin? Vill jag titta på en tur av skrajebretten i tjockon? Nej, tack. Annars tack. Under ankon omstøvån. Är det helt voice? Här var det med. Som har bare själva försving. Juhu! Hatta lever som Mumi at det er. Og her får hun mye snodde. I halte bøtten til at hun er sier frialig, fru Filifjonk. Ja, bøtten skulle suttjast, ikke høyrast. Hadde det vært som et av munnen? Det er trett. Iva les stuttlegga dessar bæra til kære bøtten. Fæt inn endelig når du tla kæko at trett, fru Filifjonk. Det er om ikke til av deg munnen. Vær fest, du? Skulle det kan du ha sin tur? Vetra, hva sier? Hjelp! Jeg er ikke bøttene vann! Hjelp! Jeg sier jo, du skulle skikke deg om Petter. Jeg visste at det skjedd at den livshattes litt. Bæra rolig, fru Filifjonk. Jeg er jåt og plåster i håndtaskene. Krako, mamma. Djevel som vi har sånt med ferdig. Hei, kom nu. Jeg vil ut, og så les elda. Jo, man vil ha tog igjen vi størfekna fyrverkene som vi dattla av. Jeg styrte fyrisen. At hoksa seg at mine bøtten skulle komme så les fyre, Mumidalin sannelig har ikke fyrt hei. Ja, hva er dette? Et fyrverken er og 4-10, fruan. Fyrversk? Her ser vi særlige atla 10. Farvel, kom kjøtt, dator. Kommer vi. 10 nu. Jeg har alltid ikke fru Filifjonk stuttlegga i seg. Men det gjør det bøtten i her at du måter. Hun skulle bare være en tur av skrajebreitene, så hun holdt jeg ikke reisende stuttlegga seg. Vaksen skrej ikke og skrejbreit. Det er alt og bensje for å være til lator. Au. Mamma, pappa? Hetta måtið mykje orsaka gau bøttene. Jeg skal gjøre henne atter. Hva
hente, Mumipappa? Jeg vil bare regne hvordan det var å skrøyebreit. Mummi mamma, det hendte jo ikke. Tøy gir henne atter bitt henne så sterske at hun bare kan halte til Mummi mamma og meg, så blir hun så glad. Til pent og der omvælene, men mitt vil eisen slippe brukene. Sjálvande. Nu vil jeg tid pen her til jeg kommer atter og gå på båten. Kom litt her ut. Bär ut i havan. Nu må dere spille vi kom. Og en to mumitsattene. Ikke tala om å spille, vi tar av folkelige skattsungene, ikke under nøkron omstøven. Men hva først du, mamma? Jo, da leit etter nødjan husen. Jeg vil i gosse så ikke byggvann her i Mumidalin. Her kommer fra Filifjonk. Gå an der fra Filifjonk. Tid halt at det kom bort fra mine bøttene. Oi, altså, vi tar til at lokna bit jeg kom ut vid skoen. Så får vi bare ensamme. Vad är det med er? Som det dumme vel, Mumi. Hadde klarer du ikke snart det. Nej, jag sväng krokodiller runt om här. Vi skulle ha tidsa seg bøttene vid jokken. Hva så vi fra Filifjonk? Til ånøyd hun fra vitane. Nu er du ute der snart det. Datt ner av ritten av krokodillen så svømmer jeg, og nå stumt i meg av Svimjeland. Men du dår ikke svimja. Allt gått där. Nu kommer de. Hvor kommer de ikke her iver? Jeg vet jo på at mamma tar ikke vil lade dem om. Oha! Hei! Hvor spiller ikke vi Mumi ut hei? De vil ikke spille ved okken. Det er jo ikke be å komme over til søen. Hvert man stinker av kvittan noen. De tjedikon i var lest i havan tjadikon. Ja, vi vil eisen spille i skoen. Kom så jeg kan vise deg noe nødt bedre sted å spille enn hette. Hans du? Sjølvande, de skulle bare komme med mer. Det er sindi lengtere, men her er godt av vera. Her er kvoss for kjeiligt. Hva er det? Alvar, jeg halte det ikke at det blir spela ved okken. Jeg halte ikke. Jeg halte at budgeten er pura rett. Kom bare mer. Hva du nå stinker funnet jo på? Det er pointer ivre. De skulle bare take etter tøy og smadja tekken i rom, og så atter. Hetta ser stort litt ut av det her. Jeg skal jo være så du vant av mye for å være stort litt. Men er det ikke synd til hakre henne i søyene? Det er bare om å gjøre et ordentlig smadja så opp i banden. Nå, hvor vi slipper først? Så kunne de alt tro i røyne i sen. Jeg tror. Ja, så er det kanskje ikke rettelig som vant av mye. Jeg får ikke. Aha, så tog vi røyne en samatler. Ja, det er kanskje også det å bare stått litt. Du selv var?
Att vi badnamäter rönta flöjre för en dagen och som en annan tarsant att det kommer till hatta. Boys och så stinky. Mumi. Mer damer eisne vel å spela tarsan, men jeg halte ikke at jeg gjørst hatta. Heve to nekrande rønta sjolver stinky. Självande? To jarvor, men jeg halte at dette steg alt og banda mykje til her som bøtnen og særlig til mamma der. Men rønt og fisk sjolver stinky. Så skal jeg føre atana. Rönt to fist Mumi. Nei, Stinky, vis du meg helt hvordan man er å gjøre. Kom nu, eller du har kanskje aldri rønta før. Jo, minst 1000 färder. Ha, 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 orsaka det flenne, men om du har rønta så ofta for en store du så fyra. Tid, nu skulle vi så ikke jarva Stinky gjøre røsne. Hurra. Efter du reier, Stinky, let dere klappa for hedjene. Veje bente Stinky, kom nu! Vi bor spent, Stinky, luttle. Ja, nu, Stinky. Gøyda. Ha det, Stinky! Ja. Så sier du atle at de skulle henka, ha? Det var så ringt. Godt at jeg ikke låter deg å lumpa. Hevda nu så godt, Stinky. Vad siknar jobbar på slat? Nu får vi da spela okkur stuttligt. Ja, og vi får heldigere svartjo i skoen. Det er tryggere. Oj, inte färra. Jag ska aldrig göra nattor. Oj, vad ska vi göra? Mumi, boja! Mumi og de spalte vi bøttene til fra Filifjonk til lett ut av kvölde, og så stuttlet hadde de aldri haft det før. Farvel, Tid. Takk for det, Mumi. Farvel, Mumi. Farvel. Farvel, vi så just. Hver har det til vise? Jeg sier at de skulle ikke færre utikere av varga ungar. Vi var hos sammen med Mumi. Han er altså ratt til kun. Ikke så leis rattelig, ja. Nå, men vi flyttar bort fra sin jævlig familien jo i morgen. Flytta borster. Ja, jeg har funnet en nytt hus. Heter ikke blivet det stedet jeg happa følge. Hva feiler det kom? Vi tog ikke flytta. Hæ? Vi vil være her. Vet. Vi vil være her. Vi flytter ikke bort igjen. Flytta ikke borster, nei. Ja, ensamhet ferdig og kan vi kvettskjælet det enda vi. Vänande finna dig en lösen. Fru Filifjonk hei hu at flyta ur Mumidalin, men bøttene vil du heldur vera verande.